jeg ikke. Det er så mye mau i her. Nå sitter den fast. Jeg var heldig i dag, men tror jeg kanskje at man kunne... Velkommen tilbake til Lindalandet. I dag så skal jeg prøve å få i gang Kvistknuseren igjen, som kjørte seg fast forrige dagen. Så nå får vi prøve å få liv i traktoren. Og i dag skal vi bruke 35. Problemet er jo at jeg ikke husker hvordan dette var. Men det finner vi vel kanskje ut når vi begynner, tenker jeg. Å ta på lue også. Begynte å blåse. Ikke mye, men nok til at mine ømfintlige øyer syns det var i overkant. Det er så gotete. Vi må ha et sted å legge skuggene, tenker jeg. Da har vi en sånn. Det er en sånn magnetskål. Den er ganske lug for sånne som meg, som ikke har orden på noen ting. Vi får begynne med å åpne opp her. Se om det er veien til Kvistknuserens hjerte. Det kan jo hende. Tror ikke det hjelper jo i denne is. Det er ikke så lett lut som Linda den, tror jeg. Tror jeg skal begynne. Jeg skal flytte deg hit bort der, så dere kan se litt. Jeg skal begynne med å skjære de deg. Det burde jo være mulig, hvis man bare finner en vinkel å stå i. Sånn. Da tenker jeg det blir litt lettere i hvert fall. Eller lettere, det vet ikke jeg. Men jeg slipper i hvert fall at dette kvisten er i veien. Da får vi prøve å finne ut av dette her. Jeg vet ikke hvordan, men det gjør kanskje Jordan. For de vet jo hvordan, sier de. Jeg husker ikke hvordan jeg gjør dette. Det er noen år siden sist. Vi finner vel ut av det. Eller så ringer vi en venn. Jeg har hatt den ute før. Jeg har skiftet kniv. Eller det har jeg ikke. Men jeg har snudd kniven. Men jeg husker ikke hvor jeg gikk inn. Det gjør ikke jeg. Det må ha vært her. Må det ikke det da? Da må vi ha den. Jeg kan finne en liten plate. Kanskje en gammel Elvis-plate. Kunne gjort seg. Men det hadde ikke jeg. Men jeg hadde en OSB-plate. Jeg tror jeg skal begynne med å ta av det dekslet der. For det er ingen vits i å sitte her og luge. Det er jo bare å begynne. Jeg kommer ikke til å huske før jeg har begynt allikevel. Og selv da er det jo tvilsomt at jeg husker noe som helst. Elsa skal være med og skru. Og det er fint. Hun husker jo fort bedre enn meg. Ja, det gjør du. Du er jo i gene minnebanken, du. Er du ikke det? Hun går i leie her. Det gjør hun. Det gjør du.
ja, da var det unødvendig å ta av. Så her var jo reimene. Har jo ikke satt seg fast på noen som helst kvalitetsmessig måte dette her da. Sitter bare klink dønn fast hele greia. Var det noe på andre siden da? Det var ikke det. Overraskende nok. Så står jeg litt fast nå. Jeg fikk for øvrig en ny skjorte i går av Linda. Jeg kom på hvordan jeg skifter knivøy. Men det er bare disse her. Ja, det ser sikkert ikke hvor jeg peker, men her sitter det knivblader. Og de var de jeg skiftet sist. Ikke den trommelen. Så det er det som jeg har aldri hatt ut den trommelen før. Og det er spørsmålet hvordan jeg skal få løsnet dette da. Ja, det er selvfølgelig mulig å plukke fra hverandre i hele greia, men det føler ikke at jeg har kunnskap til. Men jeg ser jo at det sitter noen justeringsskruer under deg. Så det tror jeg kanskje at man kunne begynne på de. Og det tror jeg justerer avstanden mellom knivene, trommelen og bunnen på maskinen. Det jeg lurer litt på om jeg skal prøve å borre opp denne kvisten. Det går jo bare fliser opp, men det sitter jo fast i bånd der, jeg skjønner jo det. Men det var veldig... Og både kvistknuseren og jeg sitter fast. Kvistknuseren på sin måte, og jeg på min måte. Jeg får bare prøve. Jeg tror ikke dette går, altså. Det er bare et forsøk. Problemet er at dette her løser jo ingenting, fordi det er jo nedi der det sitter fast. Ikke nødvendigvis her ute. Men man må jo prøve et eller annet da. Men jeg ser jo heller ikke hva jeg borer i. Vet du? Det er jo også litt dumt. Så vi får prøve å banke litt igjen. Vi prøvde jo det forrige dagen uten hell. Ser ikke noe grunn til at det skal være heldig i dag, men... Faktisk ikke på noen som helst måte var det hjelpsomt. Prøv å bore litt igjen. Hadde ikke vært for at den gikk på bensin, så kunne man jo tent på nedi der. Den går jo på bensin, så da er det litt dumt. Dette kommer ikke til å løse noe som helst. Det skaper bare mer problemer, tror jeg. Og jeg tror det er... Men i mangel på andre ideer, vet du. Jeg får holde på med å se om det går i. Selv om jeg tror både det jeg som ser på denne videoen, og jeg per nå er akkurat ganske pessimister. Problemet er at jeg ser jo ikke hva jeg treffer her nede. Jeg finner en skrutekker så jeg ser noe nede der. Altså, jeg ser jo ikke med en skrutekker i, men for å få ut litt, ha noe oversikt her. Vi får fortsette og se om vi kan få gjort noe inni midten her. Veldig spennende å se om den kvistknuseren virker når jeg er ferdig med den. Det er så dumt å banke den inn der, tror jeg, men hva skal jeg gjøre da? Prøve å flise den opp litt. Skulle man kanskje hente litt gass, og så prøve å kjøre flammen ned i her. Hvor langt er bensin? Ja, nei, det er dumt. Men jeg har jo gjort dumme ting før jeg. Blant annet å sette fast denne her. Ingen måte å dra det ut på, eller? Her må vi ta en pipepause. Det er helt sikkert. Sitter litt og tatt pipepause og litt saft og tenkt litt. Så tenker jeg det må være en annen måte enn vold for å få til dette her. Så nå tenkte jeg vi skulle se hva som er under dekselet på den siden her. Jeg skal vise deg. Vi skal gå dit og skru av den, tenker jeg. Først må vi vippe opp denne her. Skal vi se om vi kan finne noe her.
mistenker jeg. Nå var det veldig høyt oppe der. Sånn, da var det nede også. Vi skal skru av den her, så skal vi se hva som er under den. Og det kan jo hende at den løser. Det er annet som gjør at jeg kan snuge på trommelen. Det kan umulig være meningen. Altså, de som har bygd dette her, må jo ha tatt høyde for at noe setter seg fast. Så jeg tenker at det er verdt å sjekke. Vi får prøve. Jeg skal finne noe verktøy. Jeg tror det er disse her vi skal prøve å ta av. Og det er det dekselet der. Jeg lurer på om det gjemmer seg en hemmelighet bak. Se der, ja. Hjalp det noe som helst? Kan den være til noe? Jeg fant en 17, men sitter jo den faste der. Jeg skulle hatt et gjøg nå, da. Så jeg fikk litt mer pes på. Da fant jeg et gjøg. Altså, spørsmålet. Skulle hatt en 18. Det er mye man skulle hatt. Ja, men se her, ja. Jeg hadde sett ting. Der var den løs. Der var tror jeg jammen alt var løs her. Så det er det. Alt er borte nå. Og så er jo spørsmålet hva jeg har ødelagt. Kan dere sitte her og se på? Jeg vet ikke om det kommer nærme nok til å se altså. Om den går rundt eller ikke. Så skal jeg gå dit og snurre litt til. Dette var veldig gøy da. Hvorfor gjorde jeg ikke det med en gang? Det er fordi det er lønnsomt å sitte og tenke før man begynner. Og hender jo at man klarer jo å tenke også. Lenge mellom hver gang, men jeg har jo tror det skjedde en gang på 70-tallet også. Ja, det klarer jeg. Nå snurrer vi, og så får dere si om det går. Der var det noe som sitter fast. Det er sikkert den jeg banket med skrutekken, det. Jeg er ganske sikker på at jeg får svi for nå. Vi prøver igjen. Det gikk ikke. En sånn krotte der. Er du klar, eller? Nå sitter den fast. Den knakk den da. Den satt så godt, ja. Det er jo det. Knakk tvert av den. Det sitter så godt nede der, ja. Se om det hjelper å bikke den litt andre veien. Jeg tror ikke det går. Der, ja. Ser dere om det ser noe, eller? Ja. Løsner den den veien. Ja, se der, vet jeg. Så vi får vekk det der nå. Vi skal prøve å snu litt til. Og nå kjennes den faktisk løs ut. Det gjør den. Der satt den litt fast. Men det var dette her. Vi får kjøre noen runder til. Er dere klare da? Dere følger med dere. Så kjører vi den andre veien. Den sitter fast. Må klare deg. Like. Det er løs nå, Jørgen. Tenk hvis jeg hadde kommet på at dette var mulig å sjekke det dekselet før jeg begynte å bore. Det hadde vært lurt. Ja, vet ikke jeg. Og det jeg fikk med det, men... Oi, der stod den borti nå. Nei, det gjør den ikke. Det er min egen fastnøkkel, det som stoppet den. Au, det var vondt. Det var fingeren min, det. Nei, men da sier vi at vi er ferdig. Da må vi rydde opp. Vet du, hei. Sånn at jeg er sikker på at jeg ikke finner det neste gang også. Da er kvistnusen i gang igjen. Og så får vi prøve å starte den opp og se. Dette virker. Det hadde jo vært fint.
fortsette å gløde. Den vil gjerne glødes hele tiden, denne her. Skulle tro det holdt nå, for den har stått i solen, men for det ble jo veldig varmt i dag. Det ble jo sikkert varmegrader i. Det er helt sikkert. Vi prøver. Ja, da tenker jeg at vi kan konkludere med at vi fikk fikset kvistknuseren, selv om det tok egentlig lang tid. Og det beklager jeg, og det gjør sikkert du også. Men hvis dere skulle nå ha en sånn kvistknuser og komme bort til dette problemet, ja da har dere nå en video liggende her med hvordan man løser det mye raskere enn vi gjorde i dag. Det er noe helt sikkert. Så da kom det i hvert fall noe ut av denne lange videoen om kvistknuseren på Lindalandet. Men da er vi jo ferdig for i dag. Så da takker jeg for at dere så på. Takk til dere som abonnerer. Det setter vi veldig stor pris på. Takk også til dere som er innom og ser på. Hvis dere liker det dere ser, så abonner. Og det er helt gratis. Koster ingenting. Og så er det en sånn bjelle der som dere kan trykke på også. Så får dere varsel hver gang vi legger ut en video. Og det gjør vi stort sett 2 ganger i uken. Vi prøver å legge ut hver onsdag og hver søndag. Det er ikke alltid vi får det til. Og noen ganger så kommer det videoer litt oftere også. Håper vi ses i neste video. Og som Linda sier, hei! Jeg blir alltid glad for en tommel opp. Det er jeg helt enig. Tommel opp. Hvis dere liker videoen. Takk for i dag. Det er sånn som den kvistknuseren her, som dere som har sett videoene før, ser jo at den kommer fra P. Lindberg. Jeg tror den er i Rogaland en plass. Jeg er ikke sikker, men jeg tror det. Og maskinen er ikke noe galt med den, og et fin den. Men allerede etter 2 år så trengte jeg nye kniver. Så da ringte jeg P. Lindberg, og så sa de det har ikke vi deler til. Og så det har solgt en maskin for over 10 000 kroner, og 2 år etterpå så hadde de ikke deler. Nei, sa de, det kunne ikke de skaffe. Så det var det. Så jeg vil nok kanskje anbefale at man legger noe mer penger i en slik maskin, hvis man bruker det som vi gjør i hvert fall. Og kjøpe det et sted hvor de har deler litt mer enn et år eller 2. For det er jo bare idioti.
Det hadde jo vært fint om de flotte menneskene nede i Oslo der som sitter og bestemmer over ting, kanskje kunne pålegge selgere av det meste, av hvert fall maskiner og verktøy og hva det måtte være, og ha dellag i et x antall år. For så blir det jo fått sånn bruk og kast, det også. Så tenk deg om før du kjøper en sånn maskin fra for eksempel Per Lindberg. Ingenting galt med maskinen. Den har fungert veldig fint. Men når du ikke får deler, da blir den fort ubrukelig. Sånn er det.